Det er vinteren 24. Det er en fisker. Det er et vann. Der bor røya under isen. Prosjektet er å finne ut når den biter. Blir det utose eller grunna i dag? Det ble utose. Den store ørreten fra sist ble spist som gravørret med dill. Jeg lurer på om det er flere her under isen. Det går mot vår, men når jeg kommer fram på vannet, viser gradestokken 17 grad minus. Barten er full av rim, og trøya sitter klistret til ryggen fordi jeg har gått over til sekk i stedet for pulk. Jeg er nødt til å snu trøya fordi den tørker bedre på magen, og ryggen holder seg varm. Jeg valgte sekk framfor pulk, fordi jeg trodde jeg trengte mindre klær framover. Kan hende det var et feilgrep, men jeg har et lite håp om at sola skal varme meg godt i dag. Det har vært så mildt noen dager. Mye plussgrader. Og så kommer denne råkulde. Det ligger nesten som et sånt tåkelag over vannet. 17-18 minus. Sola varmer virkelig. Neglespretten og kalde gufs gjennom kroppen er fort glemt. Det går sannelig mot vår. Jeg venter egentlig bare på fuglelyder nå. Det er rundt på denne tida at orrfuglen begynner med sine lokkerop om morgenen. Til gjengjeld hører jeg bare knirking fra pilkestanga mi og knaking av snøen under føttene mine. Og da er bitinga i gang. Spennende å se hva denne dagen gir av fiskefangst. Nå har jeg holdt på en stund. Borten 5-6 hull. Og fått bare sånn småtteri, altså. Og nå er det helt dødt. Det har vært nordatrekk de siste dagene. Det er vanskelig å si. Jeg får prøve litt til. Men jeg tror nok ikke det blir den store dagen med den store fangsten. Jeg prøver også litt på grunna. Isen er godt over 1 meter tjukk nå. Det er nesten som om fisken har stått og ventet på meg der. Det føles som dagen derpå. Ikke mange fisker, og i hvert fall ingen stor ørret. Er det slik at etter en bra fiskedag kommer en dårlig? Jeg prøver å forstå, men finner ingen annen forklaring enn at det var nordatrekk, og det er sjelden bra.
Turen fram til pilkestedet forventningens og spenningens tid. Og da har man ikke den lille fangsten for øye, men den store. Hva bringer denne dagen? Jaså, du på plass igjen? Same procedure as last time? Same procedure as every time. Nå vi ganske langt ut i mars, og det blir jo tidligere med soloppgang. Litt over 6 det nå. Så tidlig orker jeg ikke ete før jeg begynner å gå. Så i dag har jeg tatt med meg mat. Men det jo soloppgangstider at denne røya gjerne vil ha mat. Så jeg får begynne med å fiske litt før jeg eter. The same procedure as last time. The same procedure as every time. Dagen begynner med en fantastisk morgentime. Det skyfri himmel over det lave skydekket. De første solstrålene brytes rundt dronen og danner en regnbue så rund som en sirkel. Sola I ferd med å gå opp og varsler at dette blir en flott dag. Jeg må tenke på Guds løfter. For lenge siden ble denne jorden omskapt gjennom en stor flom. Gud satte regnbuen I himmelen som et løfte om at det aldri mer skal komme en slik flom. Og en dag vil evighetens morgen bryte fram, uten sol eller måne, for Guds lys skal gjennomtrenge alt. Den dagen skal de frelste samles hos Gud og Jesus, og få oppleve en hvile og fred vi aldri før har opplevd maken her på jorden. Innbydelsen gitt til oss alle. La oss vandre på hans vei, så vi ikke forspiller himmelen. La oss tro på ham og gjøre det som godt. La oss leve som lysets barn I denne verden. Takk, Herre, for dine løfter og ditt lys som du har gitt oss. Ja, det godt I gang. Men det ikke bare fisking. Jeg prøver jo å finne ut litt forskjellige ting om isfiske. Så nå har jeg tenkt et lite prosjekt. Jeg skal senke ned 2 momyrska. Og så den ene den skal jeg bevege litt på, og den andre den lar jeg bare stå. Aktiv fiske, om det lønner seg. Det skal jeg finne ut. Jeg kom ikke så langt å sette ut det neste. Det beit på med en gang, det. Småtasser. Ja da. Nå stille det nå. Begge to. Jeg får prøve en tredje da.
Der skjer det nå. Der skjer det nå. Er det fisk? Nei! Jeg datt i det hølet. Ja, ja. Da får han en ny sjanse, da. Nå blei det aldeles stille. Ja, ja. Hverken på aktiv eller passiv fiske. Kanskje skal jeg prøve noe nytt på en sånn fisketur. Slappe av. Sette meg ned og spise frokosten min. Havregrøt i termos. Takk for mat, Herre. Takk for at jeg kan være her. Takk for friheten i dette landet. Det må jeg aldri ta som selvfølge. Hva får røya til å bite? Det hender at det blir ganske stille etter morgenrushet, men noen ganger kommer bitetida tilbake, og da kan den vare helt til midt på dagen. Er dette en slik dag? To morgenmyrska. To vanlige maggot. Der var det en. Nå var det bevegelse. Kom igjen, bit på. Jeg har akkurat fått en del stykker, og så setter jeg på kamera, og så skjer det ikke noe lenger. De har nok ikke lyst til å komme med på film, de. Vil du bli med på film? Nei. Ja, sånn er det når fisken ikke vil være med på film. Da gidder den ikke å bite. Jeg tror det er tid at jeg tar meg en tur bort til Utoset. Der hvor jeg har fått bra de siste gangene. Og ta en liten sjekk der, om det er noe liv under isen. Ny plass, nye muligheter.
Dagens største fisk kom seg løs i hullet og forsvant igjen. Det er klart at jeg er lei meg, men jeg kan jo ikke det når jeg har fått over 20 fisk. Og kort tid etter, jeg fikk en trøstefisk likevel. Den var ganske pen, den røya. Det ser ut som midt på dagen stillhet har senket seg over snellingen. Jeg har hørt det fra flere at røya, den spiser ikke middag. Den er ikke sulten midt på dagen. Er det på tide å pakke sammen for min del. Det har vært en god fangst i dag. Den var nydelig rød og fin. Den skal jeg ete til lunsj. Jeg har juksa litt grann da. Tatt med meg 3 små pinner. Det er helt grei juks. Det må være lov det. Det er noe eget å spise nystekt fisk ute. Ingen tallerken, ingen gaffel. Ikke mel til panering eller smør til steking. Bare fisk og litt salt. Men så delikat og nydelig smak som det går an. Sannelig trenger man ikke mye for å få til et godt måltid. Og så blir det ingen oppvask heller. Takk for enda en nydelig fiskedag. Skogen er full av liv i dag. Det nærmer seg orrleik, og de roper til hverandre fra tretoppene. Hvert år gjør de det samme. Og hver gang gjør jeg det samme når jeg møter opp her på morgenkvisten. Hele livet er full av gjentakelser. Jeg finner mye glede i det, og spenning om jeg får fisk i dag, sitter i hele kroppen. Iverksett! Isen er fortsatt veldig tjukk, men de gamle hullene er nesten ikke fryst igjen lenger. Det trengs bare litt boring, så er jeg gjennom isen. Helledussen, altså. Se på den lille tassen der. Ei, er det samme fisken? Nå må du ta til vettet.
sånne småtasser. Det er for mye småfisk her. Alt for smått. Ja, det var noe annet. I dag biter den skikkelig dårlig. En nordatrekk. Burde ha skjønt det. Det er ordentlig kjølig, selv om det ikke er kanskje bare 1 eller 2 minus. Ordentlig sur nordatrekk. Har akkurat sagt at fisken ikke vil bite, og så kommer på den. Selv i nordatrekk. Han var jo litt slank da. Det er vel i dette vannet her at det er alt for mye fisk. Jeg har ikke nok mat. Etter en treig start så ble det faktisk noen til slutt, og en ganske fin. Selv om det var litt nordatrekk i dag. Men det som er enda verre, det er helt stille, sånn som nå. Og biter ingenting. Så litt grann vind, det tror jeg det gjør seg selv om det er is på vannet. Noen har vært på fiskeplassen i mellomtida og fôret røya med maiskorn. Jeg har hørt at det kan være lurt å mate fisken ved hullet. Men nå ligger korna urørt på bunnen og skinner nesten som små gullkorn i sollyset som trenger gjennom isen. For meg er fiskinga over for i dag, og igjen takker jeg for en god fangst.